Jeg husker da jeg var nyansatt på Handelshøyskolen BI, så hadde jeg hørt om, eller fikk jeg høre om ungt entreprenørskap, og så det første jeg fant ut var at de drev med ungdomsbedrift, og jeg kjente jeg var veldig skeptisk. Ungdomsbedriftsgreiene, det ikke noe for oss på høyere utdanning. Og det tok meg 2-3 år før jeg skjønte at, shit, dette jo akkurat det studentene våre trenger. Så fra å være en litt sånn vrang akademiker, så har jeg blitt fullstendig omvendt. Og jeg veldig overbevist om at de som tør å bevege seg inn i en studentbedrift, de kommer til å lære mye mer enn det de kommer til å lære gjennom bachelor- eller masterløp. Så jeg er veldig utfordret.